står på gulvet. Hallo alle sammen! Karsten heter oss. Hallo! Karsten, les skiltene. Ok, ok. A remake of the Halo 3 custom minigame built by... Concept by... Cops and Rubbers Escape from Alcatraz. Ok, og så hopper du opp på deg, Karsten. Du vil være koppesjefen, sant? Ja. Hopp opp på deg. Ja. Ok, jeg skal hoppe... Ok, yes. Ja. Ok. Vi er i fengsel, og du... Vi skal prøve å rømme, men også skal du liksom... Ikke drepe oss, men du skal drepe oss for det, om. Så teknisk er det. Du skal prøve å gjøre sånn at vi ikke rømmer, men så må vi gjøre ting og sånt, da. Så du kan ta oss til dusjen og sånt. Du kan si at du skal gjøre hva vi vil, liksom. Ja, jeg tror kan. Få oss til å gjøre hva du vil. Den er greit, ok. Og hvis vi ikke gjør det, så har du lov til å slå oss med... Hysj! Han skal komme her. Ikke prate i mitt fengsel. Ok. Det, kom her litt. Hvem har vi her? Åh, jeg ser, ok. Ja, ja. Ser du da, hvis du åpner den døren her, sånn. Jeg er alene. Åpne den døren. Takk. Forever alone! Død! Hall! Nei, ikke drep meg! Ikke! Jeg skal ikke rømme. Stå stille for å... Du, han rømmer! David, hjelp meg! David! Om du dør han! David! Jeg må... Stopp! Du må stoppe nå, Karsten! Stopp! Stå stille! Ok. Ja, det er bra. Headshot. Faen går jeg, faen! Kom nå, kom her! Jeg kommer. Sånn, den fortjente du, du stakka. Hva er det som skjer nå? Du har aldri sett noe sånn som det her, du, Karsten. Jo, men jeg er ikke noe god. Det funket ikke! Kom dere ned. Nå skal jeg... ta dere bakfra. Ok, det ble et feil. Ikke gjør det. Jeg sitter fast. Kom her, du som løper der, blå ting. Kom her. Du får ikke lov... Nei. Slutt å åpne den greia som jeg ikke skjønner hva det er for noe. Det er en sånn alarm. Slutt. Ikke liv gamen, det er heller ikke lov. Nei, hva skjedde nå da? Det der er juks igjen. Det er Minecraft nesten. Ah, shit, ble jeg skutt på? Bla da, kom her. Hørte ingen bil? Stå stille. Ah, shit! Hva er det? Hæ, hva faen, er det en vei der? Nei! Kom her. Kom her, gikk du ned eller opp? Det er bare ned. Nei, du! Ah, shit! Jeg greide. Stå stille! Kom her nå. Han virker ikke, den her skal virke. Ok, er dere i fengsel, dere? Nei, ikke. Jeg har deg... Ok, jeg skal ikke gjøre noe, ikke skyt! Gå inn i fengselet. Du også! Løp! Og du også! Kom her! Gå inn! Jeg kan hjelpe deg, altså! Nei, gå inn! Jeg kan prøve å hjelpe deg, og liksom... Au! Gå inn, nå! Ok, jeg skal ikke... Drep meg! Bli der nå! Dere må redde meg! Hvor er dere andre? Jeg tror mappen er ødelagt. Ja vel, jeg skal bare fikse det. Jeg går i game mode for å fikse deg. Ja. Record du nå, eller sånt? Recorder du nå? Det du nå? Ja, jeg gjør det. David, mappen er ikke ødelagt, og jeg er så ødelagt med veien ut. Hvorfor gjorde dere det? Det er jo juks. Hva gjorde du, min? Jeg ødelagt noen steinblokker, så gikk jeg ut. Det er jo juks, da. Ja, men det gikk an. Jeg trodde det var sånn at vi egentlig skulle... Frihet! Vi er igjen i fengsel her, i fengselet nå. Oi, shit, jeg er fortsatt creative mode. Ups. Hvem er null? Hei, David. Du må redde oss, Karsten. Kom deg ut. Nei, du skal ut derfra. Karsten, jeg er sulten. Kan vi få mat? Ikke ødelegg! Hvorfor ødelegger dere? Det er ikke bare sånn som ødelegger. Ja, hvorfor er du creative mode? Og fiks det der. Fordi jeg fikser det igjen. Etter du ødelegger. Jeg tror man du skal opp inn her. Karsten, vi er her borte! Det er ikke mye doen her. Ja. Ok, jeg er sulten. Kan vi gå og ete?
Jeg må løpe i ring sånn at jeg blir sulten. Jeg hadde dødt min. Au, ikke skyt meg! Jeg har ikke gjort noe, jeg. Gå inn til siden, gå inn til siden. Hva? Jeg hopper ned i do, Min do! Nei, min do! Min do! Han slår meg! Ikke slå! Ok. Hva skal jeg gjøre, sa du? Tastik hammer vi inn i Jim sin rom. Ok, snu deg hjem. Au! Jeg tulla. Ok, så... Nå skal vi gå til brødavdelingen. Nå skal dere gå ordentlig. Okay. Ikke stikke av. Jeg er frem til rekken. Kom, gå bak meg. Crouch. Og så gå etter hverandre. Okay? Da. Han slår! Han dytter! Ikke slå. Jim! Jeg skal hoppe. Jeg skal hoppe ned. Jeg skal dø. Nesten, ja, i hvert fall. Ja, gjør det. Vær snill. Å, ikke sneak. Kom igjen, gå litt fortere nå. Kom igjen. Ja, du kan ikke gå fortere enn sneaking igjen. Ja, kom igjen. Kom igjen. Nei, de to sneaker ikke. Move it. Ok, stopp. Blava, stopp. Stell dere her nå. Jeg husker ikke veien til brødet. Her inn. Eller her sitter vi. Du må gå rundt, og så må du gi brød der innifra. Ja, ok. Jeg har to hjerter. Nå sitter dere her. Hvis jeg ser noen av dere gå ut, så får dere en pil i ræva. Jeg blir her, jeg. Ok, nå skal jeg hente litt brød til dere. Siden dere er så flinke nå. Kan jeg være først? Ok, her. Au! Gi meg! Ikke, Ok. Her, ta litt brød. Ok, nei. Sånn, nå har dere fått litt brød. Takk! Jeg er ikke sulten. Jeg løy! Ikke drep meg! Ok, men nå har jeg mat til tennene. Dere vet ikke hva? Løp! Sånn. Løp! Er dere etter med noe? Jeg håper dere etter med noe. Stopp en halv. Ok, jeg stopper. Jeg ville bare spille basketball. Om du sier fra, ok? Kan vi spille basketball? Ok. Hei, hva er det som skjer nå? Alarm? Kan vi spille basketball? Au, ikke skyt meg! Ikke skyt meg! Jeg skal ikke rømme. Jeg vil spille basketball. Ok. Ha av mot meg. Jeg tok ikke mye damage for det. Ikke skyt meg igjen. Dere kommer til å dø. Jeg liker å skyte. Det merker jeg. Ok, skal vi spille basketball? Hvor er de to andre? Ja. Ja, det er det jeg lurer på, jeg også. Jeg tror de kan... Nei, ikke gå. Nei, bare følg etter med det. For jeg tror de kan gå ut hvis de kommer her. Jeg vil trykke på knappen! Ja, de kan komme ut hvis de går opp her. Tror jeg. Oh my god. Jeg får det vei ut. Oh my god, I'm genius. Så kan de... Au. Ikke sånn. Men hvis de hopper ned... Se da. Der borte er de! Der! Nei! Jeg er støtt. Det er bra. Sånn det skal være. Jeg stokker en vegg. Au, ikke skyt meg! Nei, jeg blir her. Jeg kan ikke rømme herfra. Ikke rømme meg. Skal du gå til biblioteket igjen? Kom etter meg nå. Gi meg bestekk. Ja, faktisk. Jeg bare miner meg ut. Men hvordan? Du kan ikke gå en annen vei. Se her da. Skal vi se hvordan du rømmer? Ok. Ikke drep meg nå. Jeg tror jeg kanskje dør av å hoppe ned her, men det går fint. Sånn. Og så må du hoppe ned der. Ut for her. Hva gjorde jeg nå? Sånn, så må du, hvis du hopper ned her, og så der borte er... Åh, det fikk. Åh, jeg liker så. Så der borte er det en vei til... en båt. Så må du komme på den båten for å rømme, og alle fangene må komme dit for å rømme. Den er grei. Ok, så hvor er dere nå? Du hørte ingenting. Jukser du, Jim? Nei, jeg ødelte noe med et uheld. Hvorfor flyr du? Jeg flyr ikke, jeg står her bak deg. Treene var ganske pent. Står oppe i lufta. Jeg skal ta screen. Jeg står her. Bare stå stille. Stå der, der. Vi prøver å gå bort her. Jo, ok. Jeg føler hatt deg, jeg. Det er best for deg. Jeg tror du kan bare tråkke på den. Suck it! Jeg er ute. Nei. Jo. Hvordan helsken kom du deg ut i meg? Au! Fuck! Jeg tror kanskje jeg har gjort noen feil med innstillingen på serveren og sånt, for det skulle virke. Jeg landet opp på gjerdet, og så gikk jeg opp. Åh! Å,
Ok, brød. Er du helt ute, Jim? Vær trygg. Vær trygg. Lev et liv. Folk av meg. Er du helt fri, Jim? Ja, jeg er. Hvor er du, Karsten? Jeg vet ikke. Jeg leter etter deg. Hvor er du, han? Stå stille. Hvor skal du gå etter? Hey, tilbake der du drepte meg i sted, Karsten. Jeg ser deg ikke. Du har vært ulydig. Blålys! Hvor er du, Karsten? Blålys! Er det nok? Hvor er du, Karsten? Oh, fuck. Meg og Blålys er fri. Ja, dette er ikke lett å holde kontroll på. Nei, kanskje han hadde hjulpet på å lukke døren da, sånn at vi ikke kan rømme hele tiden. For det er den fengselsdøren som vi kommer inn når du dreper oss, den var åpen. Stå stille nå. Hei. Ah. David, hvorfor løper du rundt sånn? For det, jeg prøver å komme meg sånn at jeg blir fri, men du driver og sier at vi er fri og løper rundt og har det gøy. Ikke vi. Nei, vi må komme til båten sånn at vi får oss vekk fra øyet igjen. Ah! Rønt meg! Jeg tror vi må redde han, jeg tror ikke vi liksom... Jeg føler for å vinne, så må vi få han ut og... Kom an da, Jim! Snu, vi må få han ut og... Hvordan skal vi komme oss inn igjen da? Jeg tror vi kan komme oss inn her. Det går fint, jeg er profesjonell, det går fint. Oh my god, oh my god. Nei, det kan vi ikke. Forresten, slå meg opp! Vi ninjer oss opp. Ja, du slo meg jo litt skjevt da, men... Slå meg rett da! Åh, nesten. Åh, shit! Ja, da. Kom igjen, Torbjørn. Er han bak deg? Hva er så peil? Hvordan får vi oss inn? Er det Torbjørn snart på vei ut nå? Jeg fant ut av det, jeg fant ut av det! Er Torbjørn på vei ut nå? Det trenger jeg ikke. Er han på vei ut? Ja, kom ned igjen, kom ned igjen. Hvor er Karsten da? Ah, jeg ser navnet ditt! Land på fense. Den tingen der. Ja, og så løper du rundt. Kom an! Hvor er Karsten den? Er du i livet, Karsten? Løp til venstre, til venstre, til venstre, rundt bygningen. Løp den veien. Hvor er Karsten den? Har noen brød på seg? På brød? Nei. Jeg er... Karsten! Ikke Karsten her, ja. For å vinne, så må du stoppe oss fra å komme til båten. Hvor båten? Jeg vet ikke hvor båten er engang, men... Hvis du får deg ut av bygget. Det er en grusti. Ok, ok. Superpowers! Hvis du er rast nå, så kan du faktisk ta oss igjen, for her er det en veldig vanskelig ting. Men jeg er ikke sikker for, jeg tror vi kan hoppe ned i vannet her. Men jeg tror ikke vi får oss opp i båten da. Så jeg tror vi må gjøre et sånt parkour nedover her. Så vi må gjøre sakte for å ikke dø. Må jeg parkoure? Og jeg har ikke mat. Er det noen som har mat? Jeg gir deg alt min mat til Jimmy. Jeg spiste alt opp. Ah, gå, din lille ku! Au. Au. Ikke stå, Jesus min. Tove, din lille rotte! Au. Vi er snart nede, gutter! Er det? Går det bra, Karsten? Går det bra, Karsten? Hvordan går det med fengselet ditt? Jeg har 1,5 hjertet igjen, så jeg kommer til å dø. Er det boss? Ja. Det var gøy, gutter! Det var også meg. Åh, jeg har 1 hjertet igjen! Åh, fikk jeg tilbake fengsel. Åh, du har det lukket. Åh, ja! Åh, ja! Er det nede i vannet? Ja, men jeg tror ikke du får deg opp i båten, da. Jeg var natt ned i vannet fordi at jeg sklei av der. Der! Uh-oh. Og der er Karsten, jo. Altså, Karsten, jeg har allerede vunnet. Du har ikke lov å drepe meg, det er ulovlig. Kom an, Karsten! Jeg klarer ikke å drukke meg selv i doen. Høyere, Karsten! I'm coming for you, Jim. Den er meg, Jimmy. Jimmy ødelegger blokker, han jukser. Han er bak deg, Karsten. Karsten! Se da, han er her oppe. Inni her. Gå vekk, David. Inni akkurat her. Inni der. Jeg kan slå deg på beina, jeg kan slå deg på beina.
Dø i tuller da. Skal vi si at meg og Karsten vant? Nei. Jeg vant siden jeg greide å rømme, dere. Og Karsten vant siden han... Det er uavgjort. I am badass. Skal vi spille en gang til? Dette var jo gøy da. Vil noen andre være sånn her fyr? Ja, for jeg var dårlig. Ja, ok. Takk for at dere så på. Hvis dere likte det, og vil se mer, så må dere huske at dere liker. Og så må dere skrive i kommentarfeltet hvem dere syns, eller ja, hvem dere syns vant, hvem dere syns fortjener å vinne, hvem, ja. Så snakkes vi senere. Ha det bra.